Her er vi 14 mann. Vi sager og vi høvler vi. Gran og bjørsk og hikori. Stokka som er grov på grann. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra. Hurra for høvlerien er på stranda. Som er 14 arbeidsdøkt i mann. 14 mann med standpunkt til sin stand. Vi selger vår egen arbeidskraft til høvleriets boss. Sagbruksmester Gyldentann, en meget velbeholden mann, takket være oss. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra. Hurra for høvlerien er på stranda. Som er 14 arbeidsdøkt i mann. 14 mann med standpunkt til sin stand. Gyldentann har stort kontor. Han sitter der og skriver store tall og store ord, og gnir seg i sitt nesebor i profitjakt og iver. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra. Hurra for høvlerien er på stranda. Som er 14 arbeidsdøkt i manna. 14 mann med standpunkt til sin. Når prisene stiger, da klager vi og vil ha mer peng. Men Gyldentann, han bare sier at stranda sa på høvleri er konkursbot om ikke lenge. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra. Hurra for høvlerien er på stranda. Som har 14 arbeidsdøkt i manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Men Gyldentann snakket tull og trumpet fram sin mening. Han er rik på kosa gull, før glemte vi det og drakk oss full. Men nå har vi starta fagforening. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra. Hurra for høvlerien er på stranda. Som har 14 arbeidsdøkt i manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Ja, neste gang skal Gyldentann bli bare lett og bleik. Når vi krever høyere lønn per mann, og hvis den begynner.